for den verden vi lever i og deler. La oss tenne våre lys i tillit til Gud. Let us light our candles with confidence in God. Jeg har lyst til å belyse for dere som er samlet her i dag på hverdagsbønn. Så har jeg lyst til å be en bønn som jeg lærte når jeg var gutta av kanskje noen prest, der jeg kommer fra. Der hadde jeg en prest som er for alle min død, og han skrev et dikt som er, jeg tenker at det er bønn. Jeg drømmer om en kirke, Guds menighet på jord, med nådegavevirke for liten og for stor. Der selv en fugl uferdig kan hvile på sin kvist, og møte svarsomt ferdig, og møte Jesus Krist. Jeg synes det er så fint at han skriver at selv en fugl uferdig. Tenker jeg det er fint.